det å vokse opp uten å føle at du får vist hva du kan, det er en så utrolig frustrerende situasjon å være i. Jeg er Hilde. Jeg er seniorarkitekt i Netcompany, og jeg jobber i prosjektet DigiBarnevenn. Jeg har ADHD, og den var udiagnostisert for meg, så jeg hadde store problemer med å gjennomføre skolen. Jeg har alltid hatt en enorm glede i å lære nye ting. Jeg hadde kjempelyst å mestre og få til, men jeg klarte aldri å levere. Hvis man bare ser på resultatene mine, så kan man jo tenke at jeg ikke kan noen ting, eller vil noen ting, eller har lyst til å gjøre noen ting. Og så sitter jeg egentlig der, og kanskje har mer lyst enn alle andre. Og da gikk jeg og fikk hjelp. Og da fikk jeg en ADHD-diagnose etter et år med utredning. Og det er de viktigste møtene jeg har hatt i hele mitt liv. Så jeg begynte jo utredningen når jeg var 27. Når jeg da var 28 og fikk diagnosen, når jeg fikk begynt medisiner, det var da jeg skjønte at jeg skulle prøve å studere. Så da startet jeg hele endringsprosessen. Jeg tok videregående når jeg var 32. Når jeg var 33 begynte jeg rett på bachelorstudiet. Min bacheloroppgave var jeg så heldig å få i Netcompany, relatert til DigiBarnevern-prosjektet. Eller så kan vi ta en sånn gå hvis du går på aktiviteter hennes. Ja. Hvis du går på cases. Ja. Målet med DigiBarnevern er å gi saksbehandlerne mer tid med barna, og at de skal bruke mindre tid på saksbehandling. Tilsynsbesøket. Mm. Så bare se. Skal bare gå bort her. Hvilken da? Er det denne? Nummer 2794. Vår del av det prosjektet var å lage et fagsystem som ivaretar målene og verdiene og kravene som barnevernet skal levere til. Da kommer noen i release 9. Den er jo gått ned. Ja, men det er fordi at det er så mange grunner til at barn ikke får det de skal. Den jobben vi gjør, vi bistår jo de som er tettest på disse barna. Vi hjelper de som går ut i den hverdagen og møter de barna som sliter. Og som mor så ønsker jeg at hvis mine barn hadde hatt behov for kontakt med barnevernet, at de folkene skal ha det så lett som mulig. Hei. Da var det oss. Skal jeg få sett litt på det dere sleit med i dag? Jeg mener at teknologi er den viktigste brikken vi har for å videreutvikle dagens samfunn. Vi har uendelige muligheter til å gjøre ting bedre, til å gjøre jobber enklere, til å fristille kapasitet i jobber som blir gjort av mennesker som ikke må være mennesker. Men det som jeg tenker er viktig er at disse menneskene ikke bare blir arbeidsløse, men at man kan bruke alle ressursene man får andre steder. Hei, kompis! Hvis jeg kunne gitt noe fra meg til andre, så skulle det vært at folk ikke var så redd for å prøve nye ting. Og prøve en ny vei. Jeg har gått mange feil veier. Jeg har byttet vei mange ganger. Dette var ikke den første veien jeg bare prøvde, og så funket. Jeg har vært nødt til å gå langt for å finne ut hvor jeg skal. Men uten å gå disse veiene, så finner jeg heller ikke det jeg vil. Og det er jeg veldig glad for at jeg har gjort. Sånn at jeg endte opp her igjen også.